Her kommer båtbyggerne, Ola-Jan Horstad og Harald Rånes, klar til en ny økt på båtbyggeriet. Kjølen er strekt, båtene er montert og stemnene er satt opp til femøringen. Tegningene må følges nøye etter en båt som Hans Severin Berdal bygde, og som ble opptegnet i 1937. Alle detaljer må følges nøye. Prosjektet omfatter bygging av to båter, en færing og en fembøring. Her tilpasses harsene, det nederste bordet mot kjølen, som er spesialhånd ut av plank. Harsene har bueform for å gi den riktige formen på bottene i båten. Her monteren Harald Stem på færingen. Byggingen av de to båtene går parallelt. Her hevles harsene til færingen,
Som vi ser er det vesentlig mindre dimensjoner enn til fembøringen. Under tilpassing av harsene på færingen bruker vi fortsatt det gamle verktøyet. Båtbygger Einar Borgfjord fra Statsbygda var med på oppbordingen av fembøringen. Underremma, den andre bolgangen, er montert, og nå tilpasses overremma, den tredje bolgangen. Det må kraftige skoler til for å få presset bolgangene til riktig form. Da bolet er en tom tjukk, 25 mm. Gradbrettet brukes ofte for at begge sider på båten skal bli lik.
Når bottenbola er på plass, tilpasses bottenpanna. Panna festes til bolgangene med trenagler. En del av det gamle verktøyet er for nya. Nå er underrenning og mellomrenning påsatt til fjerde og femte bolgang. Den var jo da sikkert sett deg på den. Ja, men den er ikke den noen greier for. Ja, den gjør den. Nå tilpasses rotrenninga den sjette bolgangen. Det er litt tungt å få slappet. Du har hatt en rotfast en jævlig.
Skottrogna tilpasses. Den I ett ämne. Stevn på Åfjordsbåten loddrett, som vi ser på bildet her. Nå femmeringen ferdig oppbordet, ripbordet påsatt, til sjuan bordet. Her styringsgruppa på befaring. Bettan lages I gran med rotkrok. Bettan tverrband som holder båten sammen. Vaterbordet tilpasses.
Festebettene står fremme i båten, og jomfra står i metten. Nå er også færingen oppola. Ringvian I færingen gjøres ferdig. Ripbordet males grønt. Harald lager fiskfjøl som settes mellom bånd og betta. Skvettripa står oppe av ripa og males hvit etter gammel tradisjon. Ola gjør klar toften I færingen. Nå også løftingen kommet på plass. Nå femøringen ute for første gang, og Harald orienterer elever fra Åset skole. Så tar vi altså legger den der. Da skal du ha en gang, det må du bare dra til. Så jeg snurrer rundt en gang, og så tar jeg tommeltoppen på tauet, og så strammer jeg opp. Her fra riggkurset, våren 2006. Så stekker de, hvis de har lykka imot høyre, så stekker de bestandig imot dere. Har de lykka på venstre, så stekker de fra dere. Men hvis de har oppå, så skal alle endene stekkes imot dere. Vi stekker den imot oss da. Kursdeltakerne fikk trening I spleising av tau. Du skal ha bukt inn, skal du ha på venstre.